Det verste med å ikke bo hjemme var å ikke vite. Jeg tenkte veldig ofte at det her min skyld, og at jeg har forårsaket dette, og at jeg var et problembarn. Så helt siden jeg var liten til jeg var 17, så tenkte jeg alt var min feil. Men så tror jeg mamma ville skåne meg. Jeg tror at hun hele tiden bare ville gjøre meg godt og ville gjøre ting riktig. At jeg kanskje ikke var mottagelig for å høre den vonde sannheten. Barn har bedre av å få vite enn at de skal gjette og fantasere seg til hva som årsakene. Derfor det veldig viktig å gi barna forklaringer. Og det å få vite at andre har det også slik, det kan gjøre at vi føler seg litt mindre alene og litt mindre annerledes enn andre. Det jo ofte sånn at barn i fosterhjem de lurer på om det deres skyld og hvorfor de må være der. Ja. Har det vært sånn for dere også? Husker dere at vi drakk mye? Vi kranglet jo en del også. Ja. Det vanlige at man må forklare det på ulike måter til ulike barn i ulike aldre. Det viktig at man tar utgangspunkt i det barnet har sett og opplevd. I dette tilfellet har de sett foreldrene være fulle og slåss. Ja, når man drikker mye, så det ofte sånn at man kan gjøre dumme ting. Sånn som å slå. Og det i hvert fall ikke lov. Nei. Da synes barnevernet at det ikke trygt for dere å bo her, og at dere best at dere får omsorg et annet sted. Det ikke deres skyld, men mamma og pappas skyld. Det vi veldig lei oss for, og det ikke deres skyld. Ja, vi skal få hjelp av andre voksne til å jobbe litt med det. Si det som det Ikke be barn om å tilgi deg. Si at du glad i det uansett. Jeg og pappa vi har en del problemer som gjør at ikke vi kan ta vare på dere barna på en fin måte, da. Så vi skal få hjelp av andre voksne til å jobbe litt med det. Det liksom ikke noe dere barna kan være med å løse det. Det noe vi voksne må få hjelp til. Få hjelp nå, altså. Ja, vi får hjelp nå. Det kommer til å bli bedre, men det tar tid. Ja. Altså, jeg har gjort noe veldig dumt, da. Jeg tok penger fra noen andre. Penger som ikke mine. Og så må jeg i fengsel, som straff. I fengsel? I fengsel. Mamma og pappa har ikke tenkt å være sammen mer. Så da har vi bestemt at dere skal bo hos pappa nå. Mamma skal treffe dere når jeg kan det, og når dere har lyst til det. Men jeg like glad i dere som før. Det går bra, det. Jeg har noe som heter rusproblemer, som en slags sykdom. Jeg tar piller og drikker en del alkohol, og da blir jeg ikke helt meg selv. Og da klarer jeg ikke å passe på dere på en ordentlig måte. Jeg har en sykdom som setter seg litt i hodet, som kalles psykisk syk. Som gjør at jeg blir veldig lei meg og sliten og orker ingenting. Ja. Kan du bli frisk fra det da? Ja, nei, men man lærer seg på en måte å... Det veldig vanskelig.
Men det er ikke noe sånn, man kan ikke dø av det. Nei. Nei. Og derfor så kan ikke jeg bo sammen med dere nå. Det er ikke deres skyld. Det er det ikke. Jeg er veldig glad i dere, akkurat som før. Ja, altså det er jo ganske vanlig at barn blir presentert en versjon av historien som nødvendigvis foreldre ikke kjenner til, ikke kjenner seg igjen i, og ikke kanskje engang har rot i virkeligheten. Og det er jo et kjempeproblem. Barnevernet hadde sagt det til ungene at de fikk ikke lov å bo hjemme for mamma og pappa slo dem. Det var jo noe som ungene stadig tilbakeviste, men barnevernstjenesten ønsket ikke å lytte til. Og da ble unger veldig forvirret, det ble veldig vanskelig for dem. Vi som foreldre får jo ofte beskjed om at vi ikke får lov å snakke med barnet om saken, eller om situasjonen, om det som skal skje, eller det som har skjedd, fordi barnevernstjenesten ønsker å ha litt sånn kontroll på hva er det som blir sagt, hvem er det som sier det, hvem er det som eier sannheten. Ja, det var barnevernet som fortalte at jeg ikke fikk lov til å fortelle hvorfor de var blitt tatt vekk, for det skulle vi ta på et senere tidspunkt. Barna mine hadde ikke opplevd det på noen som helst måte tidligere, det som jeg holdt på med. Det var liksom mitt voksne liv. Så de skjønte jo ikke når barnevernet forklarte dem hva dette her gikk ut på. Og det var jo mye på grunn av måten det ble fortalt ord og sagt på. Det er meget forståelig at det blir vanskelig når man ikke har samme oppfatning av situasjonen. Men uansett er det viktig å prøve å bli enige om hvordan man kan fortelle det til barnet, og knytte det opp mot det barnet har sett og opplevd. Hva driver på med, kjæring? Hvis man har gjort noe som ikke er så bra, så er det likevel viktig å fortelle sannheten om det, og prøve å være ærlig så langt det lar seg gjøre. Så I starten så trodde jeg det var best å ikke fortelle hva jeg hadde gjort. Og så for å skåne datteren min, beskytte henne rett og slett. Men så oppdaget jeg at da ble hun bare mer utrygg. Og da skjønte jeg at det var best å legge kortene på bordet. Fortelle det sånn som det var. Da ble alt mye bedre, mye lettere.